Finn fram penn og papir. Det mer info som skal spres til denne ukens V65-omgang på Bjerke. Vi starter i V65-1, hvor Steinar Hammersborg sier det om to Winsong Scucci, at hun har vært veldig bra i sine to siste starter. Anspor Volte, han stiller et lite spørsmålstegn på dette, men går hesten feilfritt og traver feilfritt fra start, så synes han at det skal være en god mulighet for Winsong Scucci, som fortsatt virker av fin form hjemme i trening. Rearside Touchman sier Vidar Hop at det bra på Volte, og skal med på en gardering om man garderer i V65-1. Heidi Moen sier det om stallhesten 8 King Maltin at hesten galopperte sist fordi hesten tråkket da på en markør, altså en pinne i det siste løpet på Sørlandets travpark. Hesten kommer til å trave skole som optimalt, også med helstengt, og alt optimalt for King Maltin, som fortsatt virker til å ha fin form. 12 Graffiti sier Kjetil Helgestad det om at hesten har gått et fint hurtigarbeid hjemme på Birebanen, virker fin i trening, og at hesten trippelaktuell i denne sammenhengen. Ola Mikkelborg, han kusker favoritten 13 Face of Power. Ja, hesten har gått bra hvert eneste løp, og det en bra hest, men det litt, han har tjent penger, og nå blir det litt tøffere med 20 meter tillegg og en del bra hester der, så det må klaffe, men sjansen har den. Hvordan formen nå hjemme i trening, som du merker det? Nei, den ser like fin ut, og jeg synes den har hatt stigning på formen hele tiden, egentlig. Det noe som tilsier at hesten skal prestere dårligere nå enn tidligere? Nei, ingenting som vi har kontroll på, hvertfall. Noen endringer imellom? Nei, den kommer til å gå som den har gjort. Sjansene da, alt i alt? Det en veldig god hest. Han komplett god ifra start, travsikker og fin, så får jeg litt tur underveis, så tror jeg han kjemper om seieren. Vi går over til V65-2, hvor de stallansatte skal ut i aksjon. Vi kan starte med Frode Hamres hest 4 Arturian Hanover, som kuskes av stallmann Marius Høytomt. Han sier at hesten den flink på volte, og han kommer til å kjøre tillit, tror at han har den beste hesten i feltet, og det skal være en god sjanse for 4 Arturian Hanover. Spirit Brodde var ikke som best sist, men stallen mener det at hesten skal ha fin form, og at formen ikke så dårlig som raden tilsier. Garderer man, så Spirit Brodde aktuell. Global Oracle kommer til å trave med normal utrustning, normalt utstyr, sko og normalt hudlag. Formen virker til å være på vei. Kommer til å kjøre til litt og prøve å få tet, gjør Ole Henrik Flåta Olsen. Vi går videre til V65-3. Hvor vi kan starte med Eivind Gravdals hest, nummer 3 Elegant. Hesten blir bedre og bedre hjemme i trening. Han sier at hesten har vært litt var i munnen. Sist så hadde gjort litt endringer, og det fungerte fint. Sprint, det Eivind Gravdal veldig spent på. Kommer til å kjøre til litt. Får han tet, så har han lyst til å kjøre jevnt unna hele veien med nummer 3 Elegant. 12 Skogbrynrøsten kommer til å trave skoløs for første gang i karrieren hos Heidi Moen. Formen virker ok og gjorde en bra avslutning sist etter galopp. Skoløs altså for første gang på 12 Skogbrynrøsten. Gunnar Austevoll, han kusker 7 Art Vinterfari. Hva skjedde sist, Gunnar? Nei, han gikk jo 27-1 hesten, så det var vel ikke så veldig dårlig sånn sett, men han var vel gjerne ikke helt på topp heller for dagen, sånn som man skal være, og ute i sporen der så blir han hengende litt tøm og sånn, så ja, det var vel ikke noe dårlig prestasjon egentlig, men gjerne litt under det som vi forventer av han. Hva de siste rapportene på hesten nå? Nei, det bra rapporter på hesten, så jeg spent for en løp i morgen. Sjansene da, hva sier du om de? Nei, det eldre hester og sprint, så det klart, forhåpentligvis er vi kjemper om seieren, men det ikke akkurat noe sånn 100% sikker vinner. Sprint, stort minus? Litt vanskelig å si, men du må komme riktig på det fra 20 meter på sprint. Av den informasjonen vi har å legge til i V65-4, så er det ikke så alt for mye vi har klart å skaffe til enda. Vidar Hop, han ligger litt lavt med nummer 2 Strix. Følg med på Rikstoto Direkte for å få enda mer informasjon til V65-4 der. Vi fremme da ved V65-5, hvor vi kan starte med en Nora's Photogenic, som har kanonform. Hesten kommer til å trave med optimal balanse, som skoløs, og da skal det være en toppsjanse for en Nora's Photogenic. Den andre stallhesten til Frode Hamre, 3 Gigant Queen, har virket fin i trening, men trenger kanskje et løp i kroppen, men også normalt utstyr og mellom på Gigante Queen. Jalapeno Broline kommer til å trave skoløs, fikk ikke kjørt for fullt i den siste svingen sist på Sørlandet Kai Johansen. Hesten rask ut, kommer hun inn og får et fint løp, så skal også Jalapeno Broline regnes. Fin form, de har også nummer 9 Oldra Hornline som skal regnes ved gardering, og så det Pretty Cobbleland som fortsatt virker til å ha fin form hjemme i trening, og også den skal regnes om man garderer. Ola Mikkelborg, han skal uttale seg nok en gang, denne gangen om 8 Golden Feline. 8 Golden Feline, hva sier du om de siste startene?
Det har gått bra. Hun var vel den, du gikk ganske bra i finalen på Jarlsberg der også. Jeg synes kanskje har vist litt framgang etter det løpet, så jeg håper det skal være litt for bedre, selv om sporet er dårlig og sånn. Og vi kommer til å gi et litt pent løp denne gangen her for å tenke litt framover. Hva skjedde med hesten hjemme i trening etter det siste løpet? Nei, ikke noe spesielt treningsmessig. Hun har trent som er normalt. Løpsopplegget ditt nå, spor 8. Nei, det blir litt defensivt. Hun har gått mange tøffe løp og gått litt utenpå, så hun har kanskje gått av et løp i rygg nå. Og noen endringer mellom her? Nei, jeg tror ikke jeg skal ha noen endringer. Her blir det som jeg gikk sist, kanskje litt grann av lettere balanse. Vinnesjansene da? Jeg synes det er bra. Klart du kan vinne et sånt løp. Hvis det blir tempo i løpet, så kan du vinne et sånt løp. Da er det en avdeling som gjenstår, og vi starter med en Anthony Boko, som de har litt lyst til å prøve å få teten med dette løpet, og deretter kjøre deretter, og prøve å forsvare ut konkurrentene. Anthony Boko, som virker til å være litt på vei opp formmessig. Relax Jet gjorde en bra innsats sist, han slo sammen da. Nå er det tilbake på gammel skoning, og Relax Jet, han er nå tilbake på 2100 meter, som skal være en fordel kontra sprint. Sharpshooter virker til å ha gått veldig fram med det siste løpet i kroppen. Hesten trener fortsatt bra, og det skal være en fin sjanse for Sharpshooter som kommer til å trave som normalt når det gjelder utstyr og så videre. Vi kan legge til at Kai Johansen er litt spent på One More Flight. Varsle litt for One More Flight, gjør Kai. Hesten har vært bra sist og har virkelig fin form. Med det rette løpet så skal absolutt One More Flight regnes. Victor Palema har fin form, nok en gang trukket et kjedelig spor, men løste seg litt så skal også Victor Palema regnes. Ola Mikkelborg avslutter med å uttale seg om stallhesten nummer 3, Norway. News. Hvordan er formen? Den har gått fine løp i siste. Jeg satt fast, og så har vært løpet har vært bedre enn raden tilsier. Han kjennes bra ut og har et riktigere løp nå enn han har hatt på lenge. Startsiden, hva tenker du om den? Jeg er flink fra start og kan kanskje komme foran her, så det er litt fristende å prøve å kjøre den i tet den gangen her. Du har prøvd den skoløs tidligere. Hvordan blir den nå? Den blir uten sko. Amerikanervogn? Amerikanervogn, ja. Hva kommer det til å utgjøre? Nei, det er vanskelig å si. Vi kan håpe at den gir et lite løft, men så stor forskjell er det vel ikke å si. Hvor setter hun inn i denne sammenhengen han møter nå da? Jeg møter jo noen bra her, det er klart, men jeg tror på han kan kjempe om i hvert fall en trippelplass den gangen her.